Velkommen til Sør-Aurdal. Alt synes å ligge til rette for en fin fotballkamp. Vi snakket med noen av spillerne før kampen. Alle var toppmotiverte. Stemningen I laget svært god. Vi regner med en hard kamp, men bare seier godt nok. Taktikken enkel. Gå ut for full, og deretter øke. Trofaste fansen har møtt opp. Vi har snakket med Kjell Ove og Kjell. Vi har stor tro på seier akkurat I dag. Spela alle på samme lag En gjeng som gjør fotball til fest Vårt beste, ja det nok klart Kjell Ove og Kjell følger opp Og dei skrik og dei kjafta Nå blir ingen spart Men vinner, ja da det topp Setter fart nedover mot øynene, lurer av en mann, spiller tunnel på neste mann, og slår et presist innlegg på bakerste stolpe. Der dukker Fossen opp og henter knallhardt I mål. Utagbart for keeper. Det var litt av en scoring. Mål, mål! Sør-Aurdal, ja Sør-Aurdal.